Nå har jeg tenkt å gi bort denne spinnen her til en som veldig glad i spinner. God dagen og velkommen til en ny vlogg. I dag så er det et meetup på Aker Brygge, som er Splay, som har satt opp. Så da skal jeg ned dit klokken 16 og møte en kompis av meg. Jeg skal også ha med en kompis, altså Kristoffer, som dere har sett før. God dagen, Kristoffer. God dag. Det var ikke helt i fokus her. Hvor er du? Hvordan går det? Bare bra. Hva har du gjort i dag da? Jeg var på Storo en liten tur. Storo? Hva gjorde du der da? Kjøpte mat. Hva spiste du? Jeg kjøpte mat. Mat, lunsj og middag og sånt. Hva da? Lunsj til jobben, ha mat. Åja, det er jo smart. Du har vært på jobb i dag. Nei, jeg kjøpt lunsj til mandagene. Ja, vi skal jo ned til å møte en kompis. Så skal vi se, vi skal ned en tur til Slottsparken for å hilse på en venninne. Så skal vi til meetupet. Gleder du deg? Ja. La oss gå da. Da har jeg kommet meg fram til sentrum. Nå sitter jeg ved Tigeren og venter på Chris Stian, som skal komme nå snart. Og Paris-hjulet er jo tilbake. Og du har fått en sånn, og jeg glemte å vise den, du har fått en sånn liten annen tivoli der. Og været er jo helt sinnssykt. Jeg har jo på så klart alt for mye varme ting på meg uansett. Det var litt kaldt i dag morgen, så der tok jeg på litt varme ting da. Eller litt varm genser som ligger der. Så ikke noe t-skjorte på meg i dag, nei. Jeg har det sånn der litt langarmet her, så det er jo... Men det blir en ganske spennende meetup. Det er spennende å se hvor mange som kommer. Jeg vet det er mange av mine venner av YouTube-miljøet som kommer. Jeg vet det er kanskje noen av dere som kommer. Hvis du har sett deg selv, gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet. Det hadde vært veldig kult å se hva brukernavnet ser her. Og Kristoffer sitter jo ved siden av meg nå. Jeg har en annen autogreie at det blir litt mørkere, men Kristoffer sitter der. Vi har testet det nye Pokemon Go-greiene, eller oppdatering, som det er da gym, teamgym, eller team battle, med også raid. Raiden fikk han til, han fikk den veldig lett. Jeg hadde en error, så hver gang jeg prøvde å komme inn i en raid, så fikk jeg error da. Så jeg fikk ikke prøvd det sånn skikkelig enda, og det er litt kjedelig. Men forhåpentligvis så håper jeg ikke det piper her. Det finner jeg veldig fort ut i redigering, men pipingen er forstyrret av mikrofonen. Jeg vet ikke hvorfor det er så ille til tider. Men vi venter på Kristoffer. Nei, det gjør vi ikke. Vi venter på Kristian. Så jeg håper han kommer. Da har du kommet, Kristian. Halla. Hvordan går det? Det går bra. Nå er vi rett i Karl Johans gaten. Karl Johan. Det er mange folk i dag, da. Det er sinnssykt mye mennesker. Wow. Jeg tror det har noe med vær å gjøre. Det er ganske fint vær. Det er jo, jeg vet ikke hvor varmt det er. Hvor varmt tror du det er? 26 grader. Det er såpass varmt, da. 26 ja. Grader, det er... Det er jo skyggen. Og det er bare skygger. Ja, det er ikke, jeg, som jeg sa i videoen, jeg var litt kaldt hjemme og var litt sånn, det var ikke verdens beste på starten. Nei. Så jeg tok jo bare det her da. Og da var jeg ute da. Jeg var så smart opp med denne da. Ja. Så jeg har genseren i baggen. Det er smart da. Ja. Så det er veldig, veldig mye folk. Men, vi tar en sånn der håndflate overgang som jeg pleier å gjøre. Tusen takk. Se hva jeg har fått på nå, Kristoffer. Maten du, ja. Gratis bak i brygge. Ja. Det er bra, altså. Det er digg drikke, altså. Ja. Åh. Du skal ringe Henning? Jeg skal ringe Henning Myte, for han er jo Norges Mountain Dew. Ja, Norges Mountain Dew. Det er digg, altså. Åh, jeg gleder meg å drikke den. Hvis du tar hold den her. Hør hva han sier, da, for du blokker meg. Skal vi åpne opp den? Vi skal ta vår første touch av Mountain Dew. Det lukter godt. Den er god, altså. Så hvis du er lei av cola og alt annet, kjøp deg det her. Det er veldig bra. Ja, vi har kommet frem til Aker Brygge, Kristian. Og du var jo ikke klar. Halla! Halla! Hvordan går det med deg, da? Det går bra. Du har jo møtt fansen din allerede. Ser jeg? Jeg har møtt. Det var noen litt eldre, av de som var i stad, de var jo litt eldre enn den målgruppen jeg trodde var, som var over 12 års alder. Jeg var den der med sånn 15-16, tror jeg. Og det er morsomt å se egentlig, altså jeg synes sånne meetups som det her er veldig spennende, for da kan du se hvilken aldersgruppe som faktisk følger deg. Ja, sant. Og jeg møtte jo også King Dark Boss, som er moderatoren min også, blant annet.
Han også fra Thailand, og det var veldig morsomt å hilse på han. Alt, du har sikkert snakket med han på Discord. Ja, det har jeg sikkert gjort. Og så har vi da Kristoffer. Hei, hei. Hvordan går det med deg? Bare bra. Du gjør det? Ja. Hva din høyeste Pokémon nå da? 2437. Det stort altså. Ja. Men generelt da, så det sinnssykt mange folk her, og det jo VG-lista her i nærheten. Altså, nærheten er jo bak veggen der. Men så har vi klokken som bak der, og der skal vi være da 16.00, og klokken nå et eller annet. Det en time til. Kristoff, det en time til, Kristian. Det en time til, så da det frem med tusjen. Det det, kanskje. Ja, okay. For dere som lurer på, dere vet jo hvem han sjekk han ut. Han driver med 3D-print. Yes. Sjekk han ut. Han har en giveaway på kanalen. Vi driver samarbeid litt med 3D-print, så link her nede. Gå og se på han. Han lager sinnssykt bra video. Prøver du i hvert fall. Da begynner det å nærme seg, Kristian. Det blir bra det. Ja, multi. Er det sporing kanskje jeg skal bruke? Du kan prøve sporing. Da sporing. Da skal den print. Da skal den ta og finne selv, da. Da kommer litt folk. Nei, hva tror du? Tror du det kommer noen du har, Kristian? Jeg håper det. Det gjør det sikkert. Det var bedre. Han driver, var bedre nå? Var mye bedre. Han driver å prøve å fikse sin autofokus. Og jeg har vært så snill å få hjelp av Kristoffer. Han min poseholder. Da har vi snart YouTube meetup her på... Det er bra det, Kristoffer. Ja. Det er spennende å se hvor mange som kommer. Så. Jeg syns... skal vi se om vi får fokus på den. Jeg syns... klokken fin, altså. Hvis du ser... Se hvor fin klokken er. Hvis jeg bare gjør sånn, og så plasserer meg der. Så har vi da litt mørkere der, skal du få klokken. Det en ganske fin klokke. Jeg husker at jeg tok bildet av den klokken for over 10 år siden. Jeg har... Hvor var du da? Jeg tror jeg var kanskje... Jeg husker for 10 år siden. Var... Nei, det året ditt minus 10 da. Jeg var 20 da. Ja. Er du 30? Nei, da var jeg da... Nei, var ikke det. Nei, da var det under der igjen da. 19? 19 var jeg. Der var jeg så dårlig. Nå fikk jeg et eller annet plinge-plinge her. Ja, dette spennende. Nå At det var en kompis som sette. Men vi får se hvem som kommer. Vi tar og venter litt an og slår an, for det litt grann tid. Det noen par minutter igjen, så... God dagen! Halla! Hvordan går det med deg? Det går meg bra. Så hyggelig at jeg traff deg i dag også. Ja, det var hyggelig. Det lenge siden sist. Ja. Hva sa du? April. April, det en stund siden. Ja. Er du alene eller er du med noen? Jeg med broren min. Alle? Hallo. Hvordan det å ha han som en del i familien? Jo, det går greit. Det går greit? Ja, det gjør det. Har du blitt stoppet opp av det? Er ikke du broren til Rudy? Nei, jeg blir ikke stoppet heldigvis. Du er glad for det? Ja. Ja. Så, hva har du gjort frem til i dag da? Jeg har vært på toget, og så var jeg på Peppes. Oi, var det god pizza da, ja? Ja, det var det. Så hvordan... Den var veldig sterk. Hvordan pizza var du spiste da? Det var Rio Grande. Rio så den var mega sterk. Ja. Jeg ser du har lillebroren min. Ja, Geo4. Du er fornøyd med den? Det er jeg. Fordi du har jo inne... Altså, du følger jo med S-logg hos deg. Eller måtte du kjøpe en Sina du også? Jeg har ikke S-loggene. Ja, da må du kjøpe det du også, da. Ja. Det kommer, kommer mange, mange folk når du ser. Veldig! Mange folk. Så har vi jo en jeg kjenner her, så han ikke ser meg enda, da. Prøver å få kontakt med henne, men nei, han har overlevet. Jeg vil jo filme med alt. Skyld på det, du! Hvordan går det? Alt bra, med deg også. Hva gjør du her? Jeg gjør flere ting. Jeg blogger, og jeg filmer for Warner Music. Nice! Så da har jeg filmer for artist. Det nice, da. Det nice. Det nice. Så det ble publisert hvor på overalt ting ser ja, det er korrekt. På YouTube, men på dens Facebook-side. Det er kult. Det er kult. Hei, Kristian. Tor Håkon. Så nå har det kommet ganske mange folk som vi ser. Ja, jeg har ikke vært den ene spinneren min nå. Hvis du ser på kanalen og fått spinneren, gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet. Det var veldig kult å gi bort min, ja, min alone, kjære, fine, hjemmelaget spinner.
Hvordan går det med deg? Har du GH5? Ja. Så vakkert kamera. Jeg har det veldig gøy. Woohoo! Det ble bra. Det ble veldig bra. Nydelig. Du koser deg. Går det bra? Ja. Bra, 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 bra. Der var du. Jeg kan ikke få det. Hello! Hvordan går det? Det går bra, lenge siden. Det er dritlenge siden. Herregud. Det er veldig lenge siden. Det er sånn gullsnutten-ish, liksom. Det er lenge siden. Neste gang så sitter jeg sikkert i en sånn gammel hjem og er kikkelig gammel. Å, men hei! Det går kjempebra. Hvordan går det med deg? Det går veldig bra. Ja, men det er bra, det er bra. Det mange folk i dag. Og så er det så varmt. Å, ja. Jeg holder på å få sånn heteslag. Det er helt krise. Hvor tror du jeg føler svart? Ja, du går i skinnjakke og sorte bukser. Ja, jeg bommet på været. Altså, jeg er varm i det her, liksom. Jeg har jo ikke på meg klær, liksom. Det er fortsatt varmt. Wow. Jeg svetter. Vi er der. Det er sinnssykt, altså. Ja. Det er bra du koser deg, da. Jeg gjør det. Halla Håkon, Tor Håkon! Jo, god dag! Det går veldig bra. Nå er vi på Aker Brygge. Og det er fullt sjøen med masse folk. Jeg har jo fått ekstra vekta opp hele, for det er så mange. Ja. Ah, nice. Takk. Takk skal du ha. Henning, kan jeg ta bilder? Selvfølgelig, kompis. Se en katt! Se en kryp! Nei da, hei kattekryp, hvordan går det? Hva skjer med at alle skal kysse det kameraet her i dag? Oi, da har du mye morsomme klipp som du kan klippe inn. Så masse kyssing på rad. Abba 2 da. Hvordan går det? Det går fint. Akkurat nå skirer jeg skikkelig på nesa, merker jeg. Så det er sånn... Pollenallergi? Nei, jeg vet ikke. Jeg tok allergiprøve her om dagen, og jeg feilet da. Så jeg fikk ikke noe svar, faktisk. Så det var litt fint. Hvor mange folk er da? Hvor mange folk er? Men jeg har ikke kommet meg inn enda. Jeg har ikke lyst til å komme meg inn i mengden. Så må jeg bare si, hei. Fordi at jeg har han hjemme. Hei. Hvordan går det? Takk for sist. Jo, det går fint. Takk for sist. Ja, det går fint med meg. Det går bra. Du må bare si ha det til deg, jeg. Ja, det er viktig det. Ja. Det kan jeg. Ja. Det er veldig mange, mange folk. Det har blitt veldig mange. Det blir litt en pompelumpere bevegelse, men det går vel greit. Nå har jeg sett, møtte jeg Kim Køste i stad. Lerte du etter det, Kim? Finner du ikke Kim? Og nå var du veldig nærme, sånn. Det er veldig skummelt å være veldig nærme. Jeg finner ikke Kim. Så startet jeg når jeg så han her Alexander Joten, og så ble jeg litt flau. Ja, Kim er, skal være der inne, altså. Han er så lav, man ser han jo ikke. Nei, hva var det han har snikt seg gjennom klingene ut av det? Kanskje han så meg og gjemte seg? Nå har jeg tenkt å gi bort denne spinnen her til en som er veldig glad i spinner. Du kan gi den spinnen til meg. Nå er den borte, nå skal vi gi den til en her borte. Nå må vi se om han kommer. Og hvem er det? Der. Se hva jeg har til deg. Skal vi få prøve? Nei, du får den av meg. Ja. Tusen takk. Bare hyggelig. Ja. Bare hyggelig. Håper du liker den. Det er egentlig min favoritt. Den er litt grann dårlig enn de andre, men det er designet som teller på min del. Veldig kul farge da. Jeg har en sånn herre, men i gul, men ikke fire. Nei, da har du det. Da har du hva for en spinner. Så vi reist helt fra Molde, vet du, for å komme hit. Fra Molde, det er langt, det. Det er jo langt, sannsynlig. Hva har du fått på nå? Det er du, da? Nei, jeg har en PewDiePie fidget spinner. Så det er ganske kul. Nå er min lille også, det er Hermedal. Sif. Har du en? Du har en spinner, du også. Du har en spinner, du også. Skulle gjerne ha. Du har ikke spinner på deg. Spinner. Spinner overalt, telefonspinner. Spinner på det. Vi spinner. Kamera-spinner. Der ser du, alle har spinner. Hva skjer med at du har spinner? Jeg vet ikke, ass. Jeg må få ta og kjøpe meg. Du har ikke en spinner. Jo, jeg fikk noen spinnere. Ja. Jeg bruker ikke så mye. Jeg er ganske rolig på det, ass. Jeg må bli bedre på det. Jeg må det. Asper, hvis han skal ikke kjøpe, vi printer en til. Ja, vil du ha en print av oss? Vi printer. Har du sånn 3D-printer? Ja. Men det er like bra som de du kjøper, altså jeg lover deg, ja. Kult, jeg kanskje det. 7 minutter spinner i han. 7 minutter? Jeg har ikke datt navn. Det er bra spinner. Ja, kjøper deg, altså. Ja, kanskje. Den her datten, Mikkel Kohn datten, yay! Ok, men jeg må kjøpe deg. Jeg må løpe opp. Det var hyggelig å møte deg. Det ligger da. Beklager for den lyden der. Hei! Hei. Å, jeg vil se på denne scenen. Det er galt, da. Det var flere her i kvart. Hello. Å, hei! Og hvem er dere da? Vi
jeg Helan der. Iben Sofie Sørli. Anine. Helena. Vi kommer fra Fredrikstad. Oi. Ja, så vi har liksom kjørt hele veien. Hvem dere har ventet på har dere sett og møtt i dag da? Nei, jeg har bare vlogget med Herman Dahl. Ja. Ja, jeg vil da se Marcus Martins på VG-lista igjen. Jeg bare ble med, jeg. Hva med hun som ikke snakker bak der da? Hun er kanskje typer. Jeg har ikke noe å si akkurat nå. Det går jeg to an. Det er heldig med været, da. Ja, veldig. Det regnet litt i stedet. Ja, det går jo bra da. Det funker. Ja. Du har snap. Add meg på snap, Helan Darbs med to S-er. Add meg på snap, Iben Ixlan, I-X-L-I-N-E-B-I-L-E. Jeg kan ta med din greie. Jeg tar med snap-koden. Ta og scan denne koden her. Ja, også min. Denne her også. Screen og add meg på snap. Jeg må finne frem min. Det nå. Ja da. Der, tar og scan. Oh, add meg. Her 1100D jeg ser der. Add meg på snap. Ja. Det er 1100D. Canon. Chris Stian, han fikk en selfie. Og det er gøy at det er at, se her. Han stjeler tommetotten min. Han stjeler tommetotten min. Stjeler. Det var koselig. Det var koselig. Men det er alltid veldig koselig. Men dagen begynner å ta over. Det har vært ganske mange folk. Kristoffer, du må komme inn i bildet da. Der da. Det er litt den veien. Der. På den kanalen her nå, så kan du snart se oss spille GTA. Ja, vi skal begynne å spille GTA. Vi må finne en løsning, for han har ikke på PlayStation 4, for jeg låner spillet av deg. Ja. Men det har vært en fin dag. Er du enig? Er du enig? Absolutt. Ja. Veldig enig. Jeg håper dere likte videoen. Ikke glem å trykke på bjella. Tipp opp her, slik tommer opp. Kommenter ned i kommentarfeltet. Ikke glem å sjekke ut Christian og kompisen min. Alt er nede i beskrivelsen. Så snakkes vi. Ha det bra.